Here comes trouble. Standarden min er veldig høy. Du må være kjekk. Du må være veltrent. Take care of your body. Klippe neglene sine. Sånne type ting. Norge har aldri sett noen som meg. Jeg er veldig talentfull. Jeg synger veldig, veldig bra. Jeg er multikulturell. Jeg snakker engelsk, norsk, filippinsk og kinesisk. Hva kan du? Å møte Jonas blir veldig spennende. Nå har det gått noen år siden jeg har sett han, så jeg vet ikke helt hva jeg skulle vente. Vi har holdt på i noen måneder, men jeg fant veldig fort ut at han var litt sånn flink til å komme som små lystløgner og sånn, så jeg bare, bitch, bye. Jeg er jo en litt sånn sucker for å se på litt drama. Den kommer til å være min favor. Hand me the popcorn, because I'm the shit. Vil du se mer av X on the Beach og Afterski? Vil du ha mer drama? Klikk her for å sjekke oss ut på Discovery Plus. Sjekk oss ut på YouTube. Abonner her. Abonner her. X on the Beach. X on the Beach. Afterski!